og velkommen tilbake til Hildurs jul. I dag er det 4. desember. Håper dere har det flott og fint og koselig og godt. I dag så skal vi være med han Even, altså Epic Fire, og spille Hide and Seek på The Hive. Og så skal vi ha bakeskole med Hildur. Så det er Hildurs superduper bakeskole, rett og slett. Håper dere følger med på det. Jeg tror det blir ganske, ganske bra. Og lærerikt, selvfølgelig. Du kan jo ta en runde med Hide and Seek, da. Jeg gikk til Hide and Seek nå. Ah, ja, ok. Da følger jeg etter deg. Oi! Tror du de har gjort noe her? Oh my god. Hallo! Hei! Har du fått mer skjegg siden siste, så deg? Ja. Da ser jeg på skjegget ditt. Nei. Jo. Ok. Det ser litt ut som du har vært ut på en øde øy. Mm-hmm. Ja, det er litt mer det jeg var. Skal vi se da. Vi går inn på denne her nå, 4. Ok. Hva vi skal vote for da? Hva vi kan vote for? Hvordan map? Ok, det er slash vote. Frozen. Ok. For det er julestemning. You're frozen! Jeg tror jeg fikk en bra en. Fikk du også en bra en? Jeg tror jeg også fikk en bra en. Har du lyst til å si hva blokk det ble, eller? Er det sånn silent? Det er en liten blokk. Jeg tror alle har hørt det. Så litt sånn ut. Det ser litt som alle falt til det samme. Da føler man seg liksom ikke så veldig trygg lenger. Nei. Jeg angrer litt det nå. Søren, jeg kan ikke stå der. Nei. Hvem er det som sikker da? Vet ikke. Ikke meg i alle fall. Jeg er redd, Evan. The seeker is coming to find you. Nei. Please, no. Tingen er at seekeren trenger på å veste at alle sammen har vært i blomsterpotta. Nei, det er jo sant. Ja. Ok, en bokhylle har blitt drept. Åh! Hun var snill med bokhylle. Ja, jeg tror kanskje seekeren vet at alle er blitt... Jeg er blitt tatt. Jeg vet ikke. Men ja, man må være snill med bøker, for bøker vet jo hvordan bøker er. Ja, bøker er veldig smart når det kommer til bøker. Oh no, jeg ser en seeker. Please no. Var så snill. Han er blomsterpotta som jeg ga opp på. Jeg vet ikke om jeg har stått og gjemt meg med andre blomsterpotter. Men... Nei, han kommer hitover. Skal jeg stå i ro, eller skal jeg springe? Fudge, han... Han begynte å slå på blomsterpottet, så jeg springer! Han kommer sikkert til å dø nå. Ok. Taunt menu? What? nei. Nei. Jeg har nettopp kommet på at jeg tror faktisk... Jeg har i hvert fall gjemt meg med to andre blomsterpotter. Ok. Ok, jeg klarte faktisk å springe unna! Men nå han kommer denne veien da, så... Nei! Ok, han sa... han får en annen vei. Det her er stressfullt. Jeg visste ikke at det å være i blomsterpottet skulle være så veldig vanskelig. Jeg vet ikke hvorfor man skal drive tomt. Får man liksom ekstra poeng for det, eller noe sånt, kanskje? Kanskje det. Eller så er det hvis det er en som ikke klarer å finne noen blokker, så kan man liksom hjelpe han litt med tomt. Sånn at det skjer noe. For jeg tror det er sånn tånt i den opprinnelige Hide and Seek også.
som på Garry's Mod. Eller er den den opprinnelige? Jeg vet ikke. Oh my gosh, man får faktisk poeng. Jeg fikk ett poeng. Oh. Jeg ser blomsterpostet som sprang. Skal jeg prøve å tånt? Oh, nei. Jeg ser en person. Jeg glad i vær. Oh, jeg fikk 4 poeng for å bruke It's raining eggs. Ok, jeg må prøve. Å oh, nei, her kommer Seekeren, vet du. Å oh, nei. Å oh, wow, Seekeren var på vei mot oss, men de mumma jo totalt. Jeg ser en blomsterpotte som driver å klatre. Nice! Han feiler litt da. Han prøver å klatre opp på et isberg, og så er det... Ja, der. No. Ja, flink. Altså, jeg tror faktisk at... jeg og disse andre blomsterpottene egentlig har gjort noe veldig smart. Jeg håper det. Vi har i hvert fall gjort noe veldig stilig. Det kan være veldig obvious, men det kan også hende at det er så obvious at folk faktisk ikke legger merke til det. Oh no. Den sykker her. Se opp på isberget. Ta den, ikke meg. Come on. Ok, det er 2 sykker. Hva dere har gjort, da? Sånn, står dere på rekke og rad, eller noe sånt? Det er jo egentlig lurt å stå i lag, fordi at da kan man drepe sikeren. Mens man er mange nok. Ja, jeg tror vi er 4 stykk, da, så... Okay. Explosion! Jeg hører det. Dere står ikke alt med en plass der det er en pace. Peis? En V-oven. Ok, 30 igjen. Skal vi prøve å springe litt rundt? Eller skal vi være sneaky og faktisk vinne? jeg vet ikke. Ok. Vent litt, er det mange blomsterpotter der du står? Det er en som... Ja, en. Ok. Det er 3 Seekers her. Ok, jeg tror jeg rekker det. Yay! Ah. Yay! Åh, oh, så masse lilla! Veldig mye. Ja. Veldig mye lilla. En runde til da, siden denne runden var veldig kort. Ja. Sånn, jeg gamblet litt med blokkvalget mitt. Ok. Har du tenkt å si hva da blokk det ble nå? Er du en seeker? Nei, jeg er hider. Ok, jeg valgte en beacon. Men tingen er at jeg vet ikke hvordan mappet blir, så kanskje så stekker jeg ut veldig. Mhm. Ja. Nei! Slem. Det var en annen beacon som tok den plassen jeg ville ha. Hva stiller meg her da? Om det var et godt valg, det vet jeg ikke. Det er litt enklere å sneke seg bort når man er i blomsterpotta. Beacon, de stekker seg litt ut når man driver og springer rundt. De er større og mer fargerik. Ok, seekeren er her allerede. Han er allerede hos deg? Ja, han spawner her. Han driver og slår på alt mulig rart. Der ja! Spring etter blomsterpotta! Kom igjen! Do it! Do it! Yay! Ok, han springer unna. Jeg vet ikke om seekeren spåner på samme plass som blokken spåner. Men jeg stilte meg jo selvfølgelig rett opp med der man spåner, så det var jo lurt av meg. Jeg tror faktisk at seekeren starter med spawn. Jeg tror jeg var for det, da. Ja. Det er noen seeker her. 2 seeker her. Å! Oh! Det er 2 andre blokker her som de vet om. Så jeg tror de kanskje ignorerer meg, kanskje. De klarte å drepe den andre blokka. Ok, jeg springer unna. Det var en som drev og slo i bakken.
Seeker her, da. Har en på hver side, så det er litt sånn skummelt. Ja, ja, jeg ser en... jeg ser en person, da, sier Seeker. Ja. Vel, det er en som står rett at... Åh, oh, han sprang videre. Skal vi se, ok, der... Jeg ser... Ok, Seekeren har faktisk ikke funnet meg. Faktisk har jeg funnet meg en god hjemmeplass igjen. Ja. Har du sett? Så bra. Jeg så nettopp en Seeker sett i en notebox. Ja. Ah! Nei! Nei! Jeg fikk ut til å gå unna en gang. Ah. Bye, bye, ah. Bye, bye, Hildur. Å, jeg er så like, Matt. Ja. Trist! Og alle de jeg vet om har vært funnet, ok. Det er jo trist. Oh my god! Jeg liker ikke din liden. Oh! Er det du som springer? Nei. Hvor har det vært, da? Oh my god. Jeg har veldig lyst til å finne deg. Oh my. No! Jeg ble funnet. Bad, bad. Det er bare et par hiders igjen. Var du drept? Ja, jeg var drept. Ja. Så trist, ser vi. Crafting table og lampe og blomsterpotte. Jeg har hørt noe. Så jeg blomsterpotte. Åja, oh, jeg fant det. Jeg bare står og slår på like dette. Rupp meg. Ja, bare sånn... Og så bare etter å ha slått det sånn 10 ganger så står det Here lies Hildur, she will be missed. Stakkars meg. Åh, oh, blomsterpotte! Kom da, blomsterpotte. Jeg trodde det var jeg som drepte han, men det var faktisk jeg som drepte han. Men han så sånn ut. Det er bare en igjen. Men vi rekte ikke. Ah! Ja. Ja, men det her var ganske artig. Det var veldig artig. Ja, takk for at du var med, Even. Takk for at jeg fikk være med. Jo, det var på nære nippet, men jeg følte jeg måtte være snill, så. Neida. du må være snill, Eva, så kommer jeg og er veldig surmulen, og ja. Ikke sant. Ha det bra. Ha det! Hallo, og velkommen til Hildurs bakeskole. I dag skal vi bake en julekake. Den har litt spesielle ingredienser, men jeg tror det blir veldig godt. Først må du ta en ren bolle. Du fyller den med vann i fra springen. Sånn. Det blir ganske bra. Jeg tror det blir sånn cirka noe av den. Og så må du ta litt blomsterjord. Det her er en gammel tomatplante oppi. Vi kan egentlig ha med tomatplanten også, men vi kan ha den som dekor. Tror dere ikke det? Vi legger den der inntil videre. Sånn, så er det bare å helle oppi. Og nesten så er grisa. Der! Det var der borte! Så var det bare å piske litt. Det ble litt fullt oppi bollen, så jeg må gjøre det litt forsiktig. Det er også en veldig stor jordklump akkurat her. Men jeg tror dette blir veldig bra. Skal vi se. Nå
Om vi får alt bløtt og godt nede her. Ja. Jeg tror det her ser bra ut. Sånn. Og så kan vi ta en liten magisk sopp oppi. Det er bare å sette litt sånn ekstra piff på. Jeg fant den i hagen. Og den så veldig god ut, så hvorfor ikke? Og så, for å bruke litt sånn gjenbruk, så kan man ta de dårlige delene til en purreløk. Og bare kutte opp det også. Jeg tror det her blir bra, altså. Jeg flyr litt vegg imellom, men den også. Det blir litt artigere å rødde opp etterpå. Og så kan du ta litt døde insekt. Okay. Det er bare sånn at kaka skal være litt mer crunchy, rett og slett. Sånn. Kanskje rør inn i det her, så det får godgjør seg litt. Det lukter veldig godt. Så der! Det er alt rørt inn. Den er litt sånn klumpet og sånn det røret her, men det går fint. I ovnen så blir den liksom veldig glatt og sånn. Og så kan du ta litt høy. Jeg bruker høy fra, jeg tror det heter To gode naboer. Jeg har stjert litt høy fra ørkenrotta. Men ta det med ro, ørkenrotta har ikke vært borte i høyet. Så kaka blir ren, selv om jeg bruker ørkenrotta høy oppi her. Det her spratt litt også, litt sånn, vegg imellom. Men den også. Så må man passe på fingrene, så man ikke kløpper seg med saksa. Det var veldig skummelt. Og jeg skal heller ikke springe med saksa. Oi da, nå blir det høy overalt her. Det gjør vel ingenting. Og så, for at deigen skal bli litt sånn der blank i ovnen, så må du ta litt fuktighetskrem. Jeg bruker spenol, men du kan bruke egentlig hva du vil. Desto gamlere og dårligere fuktighetskrem, desto bedre. Sånn. Rør inn høye og fuktighetskremmene. Sånn, takk! Ser ikke dette godt ut, så vet ikke jeg altså. Og så! Som prikken over i-en, så må du ha oppi julemagi. Det er skikkelig godt oppe her. Sånn! Og til slutt skal vi ta oppi litt snø. Som jeg har hentet ut på terrassen. Den er helt ny, snøen. Så den er ren og fin. Sånn! Så må vi også huske å sette på ovnen. Det er jo viktig. Vi setter den på 175, cirka. Og så bruker jeg helt vanlig sånn her form. Som man bruker til lasagne og sånne type ting. Jeg lurer på om jeg må hente øsa. Det har vært ganske fullt den her. Sånn. Så kan vi bare ta bort den her, egentlig. Det var ikke så enkelt å få ut alt her, men det går nok bra. Vi setter den bare der, sånn. Sånn. Så er det bare å øse opp i forma, og du trenger ikke noe sånn der smør eller noe sånn der ikke olje eller noen ting. Det er egentlig bare, ja. Det er ikke så nøye. Den blir ikke sydd på grunn av fuktighetskremen, så
Det er jo ganske greit. Jeg tror det her blir godt, altså. Jeg tror jeg kanskje må invitere naboen på besøk, så de må få smak. Sånn. Sett den der. Og så lurer på om vi må ha litt melis opp den til slutt. Var den åpen den her, tror jeg? Ja, det var den. Sånn. Nei, man trenger ikke så veldig mye melis oppi. Det er bare sånn at det skal bli litt søt smak på den. Så, ja, det er kulene her bare å kaste oppi. De smelter uansett, så hvorfor ikke? Så der! Da var det egentlig bare å sette den i ovnen, og så vent. Sånn! Da var det egentlig bare å sette den i kakeformen og vente i cirka en halv time. Nei, men oi! Hei! Der var du og Didrik. Det... Ha leit her, tror jeg. Greit nok. Og da tar man formen. Veldig forsiktig, fordi at den er ganske full. Og vi vil jo ikke søle ut denne deilige maten her. Det har jo vært trasig. Sånn. Så setter vi den i ovnen. Og venter litt. Sånn, da tror jeg kanskje kaka er ferdig. Vi får se. Den ser bra ut. Det er litt mørkt inn i ovnen da, så dere ser ikke så veldig mye. Hoho! Den er så bra ut. Må vi vente litt til den blir avskjølet. Sånn, da er kaka ferdig å skjøle. Så da skal jeg skjære opp et stykke og spise. Det lukter i alle fall veldig godt. Bon appetit, det er ikke det de sier. Egentlig veldig godt. Ja. Jeg fant litt høy. Og litt stor en bit, så det er derfor jeg tar den ut. Høy er jo egentlig veldig godt, men i små biter. Så ja, hvis dere har lyst på oppskriften, så ligger den ute på bloggen min, misshildur90.blog.no. Så, det var baking med Hildur, altså meg. Jeg håper dere synes at det virker som en interessant kake. Dere kan jo sjekke ut oppskriften, som jeg sa i videoen. Jeg kan linke den. Jeg kan linke til den under videoen, så dere lett finner den. Den smaker veldig godt. Men man må huske å kløppe høyet litt mindre biter enn det jeg gjorde. For det var litt ubehagelig å finne en ganske stor bit høy inn i munnen. Men ellers var den veldig god. Godt fornøyd med den. Så håper dere likte dagens episode. Så ses vi igjen i morgen. Kommenter gjerne under hva dere likte og hva dere ikke likte. Og om dere har lyst til å ete en kake jeg laget. Om dere synes enten jeg eller Even var flinkest i Next Card Game. Det var veldig viktig. Stem på meg! Så får dere ha en fin 4. desember videre. Så snakkes vi senere. Ha det bra! Dagens veldedige formål heter Viksemarkas venner.
Det er en gård som tar imot dyr som trenger litt ekstra hjelp, eller som kanskje trenger seg en ny plass å bo. Hovedfokuset deres er vel egentlig hester, men de tar imot ganske masse andre dyr, sånn som geiter og esel. Som dere ser på bildene, så er det ikke bare hester det er snakk om. Nå for tida så er det dem som eier gården som dekker mesteparten av utgiftene på denne gården her da. Men Viksemarkas venner har som mål å få inn nok inntekter til at de kan dekke utgiftene på omsorgsdyrene de har inne. Så derfor søker de hjelp og støtte fra folk som kan. Pengene de får inn blir enten brukt til mat til dyrene, eller spon og halm. Og utstyr, sånn som trillebåre og ja, sånn ting man trenger rett og slett for å ha såpass masse dyr. Hvis man bor i nærheten til Haugesund, så er det også mulig å melde seg opp som frivillig på gården, sånn at man er med og hjelper til å mokke og ta seg av dyrene og sånne type ting. Noe som sikkert er veldig givende, vil jeg tro. Har jeg bodd i nærheten, så har jeg i alle fall vært med på det. Hester er jo hovedfokuset deres, men de tar imot alle masse forskjellige dyr, og til enhver tid så har de ca. 30 hester, 11 sauer, 1 geit, 6 griser, 3 esel, 5 fugler, 6 kaniner, 8 hunder og 5 katter. Og det vil vel jeg tro at de får inn sikkert mer etter hvert og sånn. Så det er jo ganske tydelig at det er et godt formål å gi penger til. Og hvis man har lyst til å gi dem penger, så trenger det ikke å være store summer. Alt hjelper til, sant? For at de skal få råd til å ha mat til dyrene og gi dem det stille de trenger, rett og slett. Så man kan enten betale på konto eller over Vipps. Så alt av informasjon dere trenger, det står på skjermen nå. Og jeg blir også å legge det under videoen, sånn at det skal være så enkelt som mulig for dere. Å, Gud. Hva har jeg gjort? Jeg glemte jo å ha opp i tomatplanten. Nei!